ません。Jeg kommer til å følge litt på tida til de respektive som skal stå fremme her. Lovverk og direktiv og sånne ting, er de forhold til utviklingen, eller er de etter for langt, og hva vi opplever? Jeg må stå sånn. Kommunikasjon, som sagt, kjempeviktig. Å ha en kultur for å gjennomføre ledelsesmøter. Kjempeviktig. Ja. Da har jeg bare lyst til å... Da er du fremme på at du egentlig får lov til å komme deg på, så er det et brannskyld. Kort, ja. Det er dokumentasjon. Kan dere med på en spektakul der? Jo da. Her har vi laget noe som er helt spesielt, men veldig tilknyttet til den lokale historien.